I dag så fyller Tromsø idrettslag 100 år. Og TIL har vært viktig for Tromsø og hele Nord-Norge. Denne videoen fra alle supportere til klubben som vi alle så glad i. Heia TIL og gratulerer med dagen. TIL, mitt kjære TIL. Det jo med en blanding av skuffelse og glede at jeg gratulerer dere med 100-årsjubileumet nå i denne litt vanskelige sesongen der vi dessverre ikke å konkurrere i toppskiktet i Norge, og det gjør det jo ikke bedre at erkefienden vår ser å nettopp krige i toppskiktet i Norge. Så vi krysser fingrene, satser på at vi gjør oss ferdig med Obos en gang for alle i år, og at vi i hvert fall kan feire 101 år i Eliteserien til neste år. Gratulerer med dagen! Gratulerer med 100-årsjubileumet! Takk for alle de gode minnene, og jeg gleder meg til fortsettelsen. Heia TIL! Heia TIL! Gratulerer så masse med dagen! Og vi skal feire i landet med dere! Heia TIL! Gratulerer så masse med 100-årsdagen til Tromsø idrettslag. Det er Nord-Norges stolthet, og det er fantastisk. En ære og flott å være en del av TIL-familien. Gratulerer med dagen til Heia TIL! I denne sesongen så fyller TIL 100 år. Det er vi stolt av. Gratulerer med dagen. Gratulerer med jubileumsdagen til. Heia TIL! Gratulerer med 100-årsdagen! Gratulerer med dagen! Heia TIL! Gratulerer så mye med dagen fra oss hos Åpo. Heia TIL! Heia, da skal jeg få lov å gratulere med dagen. Heia TIL! Gratulerer med dagen til. Gratulerer med dagen til. Gratulerer så mye med dagen og lykke til videre. Heia TIL! Happy birthday to you guys, and heia TIL! Gratulerer med dagen. 100 år. Fantastisk. Heia TIL! Hei TIL! Gratulerer med 100-årsdagen! Ja, gratulerer med 100-årsdagen fra Geilo! Gratulerer med dagen, gutta! Heia TIL! Hei TIL, og grattis på fødselsdagen! Grattis! Fra Sverige, vi heier på dere! Gratulerer med dagen, TIL! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen, Tromsø! Gratulerer med 100-årsjubileum, heia TIL! Gratulerer med 100-årsdagen, heia TIL! Gratulerer med dagen, heia TIL!